Mitt spørsmål går til barne- og familieministeren. De siste ukene så har media over hele landet omtalt et barnevern i krise. Enkelte fylkesmenn går nå til det skrittet og nærmest fratar enkelte kommuner barnevernsansvaret. Det her viser alvoret i situasjonen. Saken i Vestfold er også et eksempel på at bekymringsmeldinger ikke kommer frem, og at barnevernets tiltak er for få, og de kommer for sent. Det resulterer i at mange barn i landet her opplever en hverdag uten trygghet, uten omsorg, uten voksenpersoner som tar ansvar for dem. Dette er de ungene som blir elsket minst, men som kanskje trenger kjærligheten mest. Er det sånn at statsråden ikke ser behovet for at det er helt nødvendig å sette inn strakstiltak innenfor barnevernet snarest mulig? Statsråd Lysbakken. Den nevnte saken i Vestfold er en av mange som har satt fokus på svikt i barnevernet vårt. Det er noe jeg tar på veldig stort alvor. Vi har flere utfordringer i barnevernet. Noen er knyttet til ressurssituasjonen fordi antall saker i barnevernet har vokst så kraftig. Noe er knyttet til struktur og samhandling. Og vi må ha ulike løsninger på ulike problemer. Det er nødvendig å gå tydelig inn med vilje til å snu steiner i forhold til organiseringen. Derfor så har jeg nå bestilt og få satt i verk en evaluering av den forvaltningsreformen som ble gjennomført i 2004, og som skapte Barne-, ungdoms- og familieetaten. Det er min klare intensjon å gå kritisk inn i det for å se om vi kan organisere andrelinjebarnevernet vårt på en bedre måte enn det vi gjør i dag. Og jeg setter pris på at opposisjonen, som i sin tid satte i gang den reformen, også nå viser vilje til å være med på en sånn debatt. Så er det sånn at det kommunale barnevernet har en ressursutfordring. Ikke fordi det ikke har vært bevilget mye penger til barnevernet for denne sal de siste årene, fordi bemanningen i barnevernet har økt til dels kraftig, 33% mellom 1998 og 2008, men fordi antall saker øker enda mer. Og det viser på den ene siden at barnevernet lykkes med å gjøre en bedre jobb overfor utsatte barn, men så viser det på den andre siden at omfanget av omsorgssvikt i dette landet er større enn det vi har vært i stand til å avdekke før, at det nå dukker opp mange saker som må tas tak i, og derfor så er det klart at det er viktig for regjeringen å få til en bedre ressurssituasjon i det kommunale barnevernet. I tillegg så skal jeg se på hva slags type regelendringer vi kan gjøre for eksempel å få gjort noe med bemanningssituasjonen i de minste kommunene, som en del steder etter min mening er alt for dårlig. Hofstad Helleland, Tårfeld. Jeg takker for svaret, men evaluering det hjelper ikke de ungene som utsettes for omsorgssvikt i dag. Og problemet er at dette er den 4. statsråden, den 4. barne- og familieministeren på 4 år som gir det samme svaret i denne salen her. Og jeg forstår det sånn at statsråden har råd til å vente. De barna som virkelig trenger et barnevern, de har ikke råd til å vente, fordi de daglig opplever voksenpersoner som ikke tar det ansvaret, og som ikke gir dem den tryggheten som unger trenger. Det at fylkesmennene nå griper inn og fratar enkelte kommuner ansvaret for barnevernet, ja, det er nok et bevis på at regjeringen feiler totalt. Dere har sittet med ansvaret, regjeringen har sittet med ansvaret i nesten 5 år. Nå må man se handling. Og la meg da, nok en gang spørre statsråden, ser ikke statsråden alvoret av at barnevernet nå er i en akutt krisesituasjon? Hva vil statsråden foreta seg snarest mulig? Statsråd Lysbakken. Jeg synes ikke representanten skal gjøre dette til et spill om hvem som ser alvoret. Jeg ser alvoret i dette, derfor jobber jeg mer med barnevernet enn noe annet spørsmål, og jeg jobber med det hver eneste dag, fordi det haster og vi ikke har noen tid å miste. Så er det altså sånn at det vi skal gjøre rett, og historien om barnevernet er ikke en historie om at politikerne ikke har gjort noe, men at politikerne har gjort for mange ting som har vært feil. Og derfor så er det min klare ambisjon å ikke bare ta grep, men å ta grep som virker.
Og jeg registrerer at i de debattene vi har om barnevernet i denne salen, så det ikke sånn at opposisjonen klarer å samle seg om disse strakstiltakene som skal virke. Det ulike oppfatninger om hvordan vi skal få barnevernet vårt til å fungere bedre. Det sånn at den borgerlige regjeringen skapte barnevernsreformen. Det bra at den borgerlige opposisjonen nå ser at det ble gjort ting der som ikke var godt nok. Det sånn at det haster å ta grep. Jeg jobber med det for at vi skal ta grep som virker, og det ekstremt viktig nå.